Da har klokka blitt 14.30, og vi starter og ønsker velkommen til dette webinaret i serien av webinarer fra enheten Forskning, innovasjon og kompetanseutvikling i skolen, forkortet FIX. Jeg heter Bjørn Bolstad og jobber som senior rådgiver i denne enheten. Vi har de tre siste webinarene spurt om hva vi vet om den perioden på tre måneder hvor det har vært hjemmeskole. Vi har sagt noen undersøkelser som er gjort av ulike forskningsmiljøer. I dag skal vi spørre dem dette gjelder, nemlig elevene. Jeg har fått med meg tre elever. Dere kan så vidt se bildet av dem oppe i kanten her. Jeg vil be om at dere som er deltakende elever, slå på både kamera og mikrofoner, så skal jeg få lov til kort å presentere dere. Vi har Jesse Kong, som er elev ved Fyrstikkalléen skole. Vil du presentere deg kort, Jesse? Ja, jeg heter Jesse. Jeg går tredje klasse studiespesialisering på Fyrstikkalléen skole, og jeg skal snakke om motivasjon under den digitale skolehverdagen senere. Fint. Da så har vi Hanna Velsin. Ja, jeg heter Hanna. Jeg går kunst, design og arkitektur. Jeg er i andre klasse på Rosenvilde videregående skole, og jeg skal snakke litt om undervisning i hjemmeskole. Og den tredje av våre elevdeltakere er Daniel Duestad. Velkommen, Daniel. Hei. Hei, jeg heter Daniel, og jeg skal snakke litt om hva skolen kan ta videre. Og jeg kommer fra Haugur ungdomsskole. Og Haugur ungdomsskole ligger i Nordre Follo kommune, ikke sant? Det gjør den. Ja, før jul heter Ski kommune. I tillegg så har vi fått med oss Kristin Schultz, som er påtroppende leder for elevorganisasjonen. Vi har bedt Kristin om å ha en sluttkommentar, så du skal få komme inn om en halvtime, men vi har ønsket deg også velkommen. Du skal få lov å presentere deg kort. Kristin, vær så god. Ja, tusen takk. Jeg heter Kristin Schultz. Akkurat nå er jeg påtroppende leder i elevorganisasjonen. Jeg tar over som leder 1. juli. Nettopp. Og hvis dere ser på skjermen, så har vi også med oss Frida Thuen, som er en slags produsent for dette webinaret. Frida styrer chat og spørsmålsfolken og så videre, og som dere kanskje vet, så har dere mulighet til å stille spørsmål i det som heter Q&A, eller å skrive noe i chatten. Det stemmer. Vi håper at vi også får tid til å ta spørsmål til panelet i løpet av det siste kvarteret av dette webinaret. Vi har delt inn dette webinaret i tre overskrifter, og det er for å ha et litt system når vi snakker sammen. Vi skal først bruke litt tid på å snakke om den tiden da skolebyggene var stengt, men det fortsatt var skole, altså det som mange omtaler som hjemmeskole. Utdanningsdirektoratet har påpekt for oss at begrepet hjemmeskole er en juridisk term som sier noe om når foreldre velger å holde barna borte fra skolen. I dag kommer vi til å snakke om hjemmeskole som den perioden når elevene jobbet hjemmefra. Vi skal altså først si noe om hvordan dette opplevdes for elevene, og skal også si noe om motivasjon i den forbindelse, kanskje også knyttet til at eksamen jo ble avlyst. Og så skal vi mot slutten av denne første halvtimen se fremover og snakke litt med elevene om hva vi kan forestille oss at skolene tar med seg fra denne hjemmeskolen eller koronakarantenen. Og vi har bedt Hanna om å innlede litt med under den første overskriften om undervisning i hjemmeskolen. Vær så god, Hanna. Ja, så den undervisningen som jeg og mine medelever har hatt, da, har for det meste bestått av slags to ulike undervisningsmetoder, hvor det ene har lærerne har valgt å ha mer aktiv undervisning, hvor vi har hatt diskusjoner og gruppearbeid og foredrag direkte. Mens vi også har hatt en god del langsiktige oppgaver og egenarbeid,
som har blitt satt til egen tid uten helt konstant oppfølging fra lærerne da. Og de plattformene som vi har brukt er It's Learning og Teams, hvor det meste av den digitale undervisningen har foregått på Teams. Og vi har opplevd at det har vært et litt variert resultat av disse læremetodene da, for de fleste av mine medelever opplevde at det var lettere å få lært de tingene som krevdes når det var aktiv undervisning, hvor, hvor det var interaksjoner mellom elever og lærere og en mer aktiv dialog, fordi egenarbeid ofte skapte litt problemer for mange som, av de som ikke helt klarer å strukturere hverdagen selv til den samme graden som ble gjort på skolen. Men det er også mange som har likt godt den undervisningen vi har hatt, hvor det har vært egenarbeid, fordi de har trivdes med privatlivet og den friheten med å styre sin egen hverdag, så det har gått begge veier da. Og så har det også vært veldig annerledes med kommunikasjonen under hjemmeskolen, fordi det har ofte vært litt vanskelig for lærere å kunne få en dialog med elever, særlig hvis de har avskrudde kameraer og mikrofoner. Det fører ofte til en ganske ensidige timer da, hvor det kun var læreren som snakket. Og så har det vært veldig annerledes å kommunisere med lærere om spørsmål og hjelp. Når vi er vant til å gjøre det ansikt til ansikt, så har det det med at det er på digitale plattformer har blitt en enda liksom, et hinder da, som har gjort at det har vært mer utfordrende å få hjelp på den måten. Så vi har ikke helt fått den stadige oppfølgingen som man får i klasserommet. Videre så var også fordelingen av arbeid ganske annerledes, og da var det spesielt ved egenarbeid dette gjelder da, for det har vært litt utfordrende å opprettholde samme mengde med produktivitet hjemme, og det har da ført til det ofte har vært endt med mer arbeid over lengre tid for elevene når man ikke blir ferdig i løpet av skoledagen. Også når man driver med egenarbeid eller selvstendig arbeid, så har man har vi ofte opplevd at vi har måttet hjelpe oss selv mer over de kneikene når man møter dem da. Og da tar det også lengre tid, og mye av tiden ved oppgavene går ut å finne ut selv hva man skal lære seg og kunne, og hva oppgaven går ut på, når det vanligvis blir mer nøye forklart av lærerne på skolen. Og det er også mange som har opplevd at det å strukturere sitt eget arbeid da, og passe på selv når man skal jobbe og få gjort det man skal, har ført til en del sånn uorden, og mange har mistet litt oversikten av hvilke leveringsfrister og sånn man har hatt da. Men alt i alt så har det egentlig vært mer opp til elevene hvor godt utbytte man har fått av undervisningen enn lærerne i hjemmeskolen. Og det har funket veldig godt for noen, de som har gode arbeidsvaner og strukturer og takler fint og jobber selvstendig, mens for mange som kanskje allerede slet litt før hjemmeskolen, så har det vært litt utfordrende da. Ja. Tusen takk så langt. Jeg har noen spørsmål. Jeg har lyst til å følge opp litt her. Hanna, men jeg har lyst å overlate ordet til de to andre. Daniel, når du nå hører det Hanna beskrives, forteller om skolen under koronatiden, kjenner du deg igjen i det? Eller har du opplevd en litt annen situasjon på ungdomstrinnet? Vi har opplevd litt både og på ungdomstrinnet. Vi har hatt veldig delt oppgaver. Jeg har vært veldig på hvilken lærer vi har, hvilken fag vi har. Særlig i samfunnsfag og naturfag ville vi ha mer slags presentasjoner som ble delt, så ville vi skrive ned uten diskusjon i hele tatt, der vi ville sitte individuelt. Mens i for eksempel engelsk og norsk ville vi nesten bare ha gruppearbeid. Når du sier at dere ville ha, var det fordi at dere ønsket det som elever? Eller var det fordi at læreren la opp til det?
Det var det læreren la opp til. Det var også det som var mest praksis. Ja, nettopp. Jesse, du også har hørt den beskrivelsen Hanna har gitt. Kjenner du deg igjen? På videregående så har det vært litt blandet, men akkurat det med diskusjon er at det er vanskelig. Så som enkelte fag så er det jo viktig med på en måte muntlig, i hvert fall på vår skole så hadde vi lagt opp til at andre termin, altså fra januar til juni, skulle være mer muntlig arbeid, og da ble det vanskelig med diskusjoner og sånn via Teams, da, for da er det på en måte, det blir bare kaotisk. Men en løsning som i hvert fall som jeg mener, som jeg synes funker, var å lage mindre grupper hvor læreren på en måte kunne komme inn og på en måte høre på hva vi hadde å si, høre på diskusjonen vår og på en måte om vi hadde noen spørsmål da. Så det synes jeg var en ordning som funket ganske bra, fordi da var det på en måte mindre grupper, og så da tør man på en måte holdt på å si, ha på kamera, alle som hadde på kamera, alle snakket og ja. Mange lærere har fortalt at de synes at det har vært vanskelig liksom, å få kontakt med elevene via Teams og Zoom og sånne plattformer, blant annet fordi at elevene har vært litt tilbakeholdende med å slå på kamera. At de har stått frem som disse to bokstavene som man ser i Teams. Er det også deres inntrykk? Ja, jeg har i hvert fall merket at i alle timer og sånn så er folk ikke veldig villige til å skru på et kamera og mikrofonen, spesielt hvis de ikke skal snakke selv, hvis de vet at det kun er læreren som snakker, men også hvis læreren prøver å få frem klassediskusjoner eller en samtale mellom elevene, da, så er det ganske sjelden at det er mange som er på med en gang. Da tar det ofte en stund hvis det i det hele tatt skjer. Men i et vanlig klasserom, da sitter jo dere 15, 20, 30 elever, og da ser dere hverandre, altså da har dere på en måte kamera på hele tiden. Da er det jo ikke mulig å slå det av, men det oppleves kanskje ganske ulikt likevel. Gjør det, Jesse? For vi hadde et problem på skolen vår. Altså etter hvert så ble det sånn at enkelte lærere måtte sende ut på en måte en mail om at det var obligatorisk å ha på kamera og møte opp i timene, fordi man så på en måte at etter hvert så begynte elevene å falle fra. I starten så var det liksom så godt som 100% oppmøte, alle hadde på kameraene, men etter hvert så på en måte begynte folk å skru av kameraene, folk ble mer lukka og sånt. Jeg tror det har mye med også omstendighetene hjemme om hvor man sitter på en måte, fordi det er ikke, jeg går jo på en østkantskole, det er mange som er fra Ellingsrud, Mortensrud og på en måte de drabantbystrøkene og på en måte bor i ikke sånn de største husene da, og da sa de, eller vi snakket om det i klassen på en måte, at det var litt vanskelig å på en måte ha på kamera og mikrofon når du liksom hadde liksom tallerkener og kniver og skjeler og foreldre i bakgrunnen som snakket og sånt, og det ble på en måte, det ble mye da. Ja, at det blir for privat på en måte. Man tar med seg hele privatlivet sitt inn i undervisningen mer enn man gjør på skolen, for der er man ikke annet på en skole. Ja. Vi skal snart videre til ditt tema, Jesse, men jeg har et spørsmål å komme til, og som kanskje gjelder særlig Hanna og Jesse som jo går på videregående. For Hanna, du sa noe om at elevene måtte hjelpe seg selv, det var vanskelig, man måtte hjelpe seg over kneikene, man måtte selv holde orden på det man skulle lære, og mange syntes det var vanskelig å holde orden i fagene. Nå er jeg en gammel gubbe, jeg skjønner det. Men dere er 17, 18, 19 år, kan man ikke forvente at elever på videregående klarer å holde orden i egne saker, og selv klarer liksom å drive sin egen læring da? Jo, jeg tror at burde kanskje forventes av mange det, men når det var en såpass brå overgang fra vanlig skole til hjemmeskole, hvor vi var vant til på skolen å ha ganske tett oppfølging, og lærerne forsikret seg om at vi gjorde det vi skulle, og sånne ting da, og så med en gang på eget ansvar akkurat de samme kriteriene, liksom vurderingsgrunnlagene, alt ble satt på samme nivå som vanlig skole, så var det nok mange som syntes det var utfordrende å plutselig ha så mye ansvar selv. Ja.
som hadde ikke fått trent på det, for man vant til en skole hvor ting veldig sånn, styrt og planlagt og hva skal jeg si, ledet av lærerne. Man har forventninger om det også, da når det ikke kom, så visste man ikke helt hva man skulle gjøre. Før vi slipper til Jesse, så har jeg lyst å, som et bakteppe til dette, si noe om en undersøkelse som gjennomført med Elvebakken videregående skole i Oslo. Denne undersøkelsen som dere ser nederst, den gjennomførte elevrådet den andre og den tredje uka av skolestengningen, altså før påske. De fikk inn svar fra cirka halvparten av elevene ved skolen. Og et av spørsmålene, det det som jeg viser her, hvor elevene syns at det ble mye mer, litt mer eller mye mer skolearbeid. Altså 80% av elevene syns det ble mer skolearbeid under hjemmeskolen. Samtidig så svarte nesten halvparten av elevene at de følte at de lærte mindre nå enn før. Hvis vi kommer litt tilbake til det, men det kan kanskje være noe av det vi kommenterer her, at vi også kommenterer elevers, det finnes sånne undersøkelser om elever. Da skal vi slippe til deg, Jesse. Du kan si noe om elevers motivasjon. Du har så vidt innledet allerede. Du sa at elevene kobler litt av i løpet av disse ukene, men du vil sikkert si mer om dette med elevers motivasjon. Vær så god. Yes, da kan jeg starte. Ja, jeg skal da snakke om motivasjon under den digitale skolehverdagen, og jeg kommer til å snakke om det litt sånn i lys av det Hanna har snakket om, altså organisering. Men jeg kommer til å prøve i hvert fall å dele det opp i to deler. Først motivasjon som på en måte følger av organisering, og etter det på en måte om utfordringen ved å holde motivasjonen gående da, i den digitale skolehverdagen. Altså når det kommer til hvordan lærere strukturerer skolearbeidet, så har jeg sammen med skolens elevråd for videregående kommet frem til at variasjon i arbeidsmåten er viktig for at på en måte, vi skal være motiverte. Av oss 12 elever fra VG1 til VG3 som diskuterte, så kom vi frem til at typ, vi der gjør oppgavene på side 231 og leverer på ITS før 23.59. Det er på en måte de verste da, og minst læringsrike. For på en måte, det blir på den enkleste løsningen for en lærer, og vi på skolen vår så har vi fått sånne type oppgaver hvertfall minst en gang i uka, og det som skjer da er at da sitter man ofte som elev bare bak skjermen rett og slett, og man føler seg så ensom med bare en haug med oppgaver som du skal få gjort, og det virker så meningsløst når på en måte, den eneste tilbakemeldingen du får er godkjent eller ikke godkjent. Og da det sånn, ok, hvorfor skal man orke å på en måte legge innsats i det da? Og så videre, så vi snakker om at en god rutine og motivasjon, det går ofte på en måte hånd i hånd. Men det som er at rutine har blitt et, liksom, nesten et fremmedord i den der digitale skolehverdagen. Altså jeg er en av de elevene som på en måte noterer i lysets hastighet når læreren babler i vei om liksom, retorisk analyse og resten av klassen døser av bak i klasserommet. Og jeg jobber jo hardt og motivert, men i den hverdagen her som vi har hatt de siste månedene, så er på en måte altså, motivasjonen er så på bunn, og det er på en måte den eneste grunnen til at man på en måte skal orke å levere inn oppgaver og sånn, og som motiverer oss til å på en måte skrive tekster og sånn, det er bare innleveringsfristen. Og det er på en måte meg, en som går ut fra 3. klasse med 18 og 19 sekstere som snakker. Så det var på en måte det Hanna snakket om også, at på en måte de som sliter, da jeg kan ikke tenke meg hvordan på en måte de har opplevd det her, da må det være bare enda verre. Og så var det jo den observasjonen jeg gjorde at elevene faller fra. Så det skal jeg ikke, altså det snakket jeg jo om da, så da tenker jeg ikke gå alt for mye på det igjen. Så da kan jeg snakke om omstendighetene hjemme, for jeg mener at man kan ikke legge all skylda på for dårlig motivasjon på lærerne, fordi at motivasjon blir til gjennom samhandling med andre, kommer vi frem til i elevrådet. Vi motiveres av venner og av lærere, og på, en måte, på et blunk så endret bare alt seg. Og man kan jo ringe på Teams og si, liksom, ringe en klassekamerat og hei, stå på, jobb hardt med skolearbeidet, men jeg vet ikke om dere er voksne, men for Hanna og Daniel så tror jeg de kan være enige med at det hadde vært
skikkelig rart om vi hadde gjort det, liksom. Og jeg tror hjemmeskolen har fått oss til å på en måte virkelig sette pris på den fysiske kontakten vi kunne ha når vi møttes på skolen, og på en måte altså det som motiverer oss til vanlig da, på en måte det et klapp på skulderen for god innsats, eller på en måte et knips i ansiktet for å få det til å følge med, man mistet det på en måte. Og så er det det med på en måte hvor man sitter og man jobber, for når man sitter hjemme har TV-en som ruller i bakgrunnen og pappa som har funnet en ny hobby som gressklipper liksom, så sklir mye av den rutinen ut, og det føles ikke lenger ut som skole. Og så er det det skille mellom å slappe av i senga og jobbe med skolearbeid, det bare viskes ut. Og da er det jo mange som kan tenke da, at ja, men det er jo bare å sette seg ved skrivebordet i stedet for. Og da er det, og jeg har hørt det så mange ganger, og det er så, da er det åpenbart at man ikke har skjønt at det er ikke alle som har muligheten til å sette seg inn på et rom alene og jobbe med skole i fred og ro. Som sagt så går jeg på en Østgangsskole, og altså, når man har fysisk skole da, så har alle like forutsetninger. Vi sitter på hver vår pult i klasserommet, men når skolen på en måte blir tatt med hjem, så må man plutselig dele skrivebordet eller middagsbordet med søsken, og så har man liksom, i hvert fall under den tiden her nå da, så har man hatt på en måte foreldre som har permittert, og da sitter man fort en god del personer i en leilighet, mens noen andre kan sitte i fred og ro da. Og jeg ser at tida flyr her, men jeg skal fortelle meg over det videre til det mer positive da, for det har ikke bare vært negativt. Først og fremst så er det shout-out til lærere som liksom så vidt klarer å få på en YouTube-video til vanlig, som har klart på en måte den digitale omstillingen her, fordi det som vi har fått i med den digitale skolehverdagen er jo kjempebra, som vi syns. Ja, og for å oppsummere da, og samle den litt rotete presentasjonen min. 1. Det sosiale er viktig for å holde motivasjonen oppe. Vi elever trenger å snakke med hverandre, vi trenger å samarbeide, og vi trenger fortsatt å føle på det at vi har et klassemiljø. Og 2. Omstendighetene er viktig for å ha en rutine og på en måte motivasjon. Det er mange som synes at å jobbe hjemmefra er tøft, fordi det er mangel på sosial kontakt med lærere, og man klarer ikke å konsentrere seg. Men nå har det jo vært en veldig sånn spesiell hverdag, men når bibliotekene åpnes igjen, så kan jo digital skoletime være en veldig god løsning. Takk for meg. Tusen takk, Jessi. Jeg har lyst til å, før vi til andre kommenterer det, så har jeg lyst til å også gi noen forskningsmessig bakgrunn for dette. Noen sier som kanskje bekrefter det. Det ene er dette som er en undersøkelse fra SINTEF som vi nevnte i forrige webinar, som sier om hvordan har lærerne vurdert elevenes faglige progresjon i denne perioden. Og vi kan se at en tredjedel cirka har tenkt at elevene har hatt en omtrent normal progresjon, men cirka en tredjedel av lærerne har tenkt at elevene har hatt en litt dårligere progresjon enn ellers. Så det er en ørliten overvekt over mot at de synes det har vært litt dårligere progresjon, kanskje henger det sammen med motivasjonen. Og vi også spurte lærerne om de syns at elevenes motivasjon har sunket. Og her ser vi også at det er nesten 40% som opplever at den har sunket litt, mens omtrent like mange syns den ikke har endret seg. Så det høres ut som det du sier om motivasjon, Jessi, det har også lærerne sett, at det er et motivasjonsfaktor her. Du nevner dette med rutiner, og dette med variasjon i arbeidsoppgavene og lekser. Daniel, du er elev på ungdomstrinnet. Har dere hatt rutiner i form av at dere har fulgt en vanlig timeplan, eller har dere hatt en annen rutine på skolen din? Vi har hatt en timeplan med fag stilt opp som vanlig. Det har vært annerledes da, for å kunne håndtere tid for lærerne, men vi har fulgt en timeplan. Og det betyr at har du vært nødt til å logge deg på om morgenen og vise deg med kamera og si hei til læreren på et eller annet vis? Vi hadde ofte opprop. Vi måtte logge på det tidspunkt. Så var det et opprop. Men det var ikke ofte at vi viste oss selv med kamera.
Rundt den første uken var det bare kanskje på kamera de første 10 minutterne for å så skru av. Men de siste 4 ukene kunne man ikke vite om man hadde dratt etter oppropet, eller om det fortsatt var det. Så du kunne i teorien også ha sittet i senga hele dagen og vekslet, som Jesse sier, mellom å gjøre lekser og gjøre noe annet. En liten kommentar fra Jesse. Ja, vi også hadde sånn oppmøte, sånn som vi fulgte teamplanen, så møtte vi, altså de lærerne som hadde digitale møter på Teams, hadde sånn du måtte skrive i chatfeltet hei, for å på en måte vite at du var der da, men du kunne jo skrive hei og ha mikrofonen og kamera, så du kunne jo egentlig skrive hei og sove videre. Ja, nettopp. Mens derimot når man er på skolen fysisk, som du sier, så er det en vesentlig forskjell. Det er også veldig mange lærere som har sagt at de har savnet den muligheten til å ha kontakt med elever. Ikke bare den sånn sosialt, men også fordi at lærere justerer undervisningen sin i klasserommet. De går rundt og ser hvordan det går med elevene. De gir litt mer tid, de gir kortere tid, de presiserer arbeid og så videre. Og det har de ikke hatt mulighet til å gjøre når det har vært digitalt. Hanna får en liten kommentar før vi skal gå videre. Vær så god, Hanna. Jeg har merket at fordi vi har hatt noen fag hvor elevene har vært mer villige til å ha på mikrofoner og kameraer enn andre fag, og det er i de fagene hvor vi faktisk har kunnet sett hverandre og sett læreren, og vi har kunnet snakke sammen. I de fagene så har motivasjonen ligget høyere enn i andre fag. Det er interessant. Mm. Er det noen... Har du tenkt over noe hva som er årsaken til at de har gjort dette i noen fag og ikke i andre fag? Nei, men altså jeg tror det er jo klart at det er jo noen lærere som har et bedre forhold til elevene enn andre. Og jeg tror det er det grunnlaget man hadde før hjemmeskolen, altså det hadde veldig mye å si for hvor villige elevene var til å skru på kameraer i timene. Og det var som Jesse sa at det sosiale samværet man har i klassemiljøet var veldig viktig for motivasjonen, og det stemte jo også når i de timene hvor alle snakket sammen, hadde på kameraer, da var det lettere å jobbe med oppgaver, lettere å gjort det du skulle da. Dette heter relasjoner i lærerutdanningen, så snakker man om relasjonskompetanse, at lærere må ha god relasjon til elevene, og det har de siste årene vært veldig mye forskning som begrunner eller som underbygger veldig tydelig at relasjonen mellom elev og lærer er viktig. Takk så langt. Vi skal snu blikket fram mot nåtiden og ikke minst mot fremtiden. Vi har vært i noen måneder i en slags sånn hjemmesituasjon, men jeg har også spurt dere hva med den skolen vi har nå og ikke minst i fremtiden, og da har jeg utfordret deg, Daniel, å si noe om hva synes du vi bør ta med oss fra hjemmeskolen eller den digitale skolen inn i fremtidens skole. Vær så god, Daniel. Takk. Det jeg funnet ut etter å snakke med basen min, som er på rundt 60 elever, og andre enkelte venner, klassemedelever på andre ungdomsskoler, er at elevene på Kina er veldig for å kunne måtte ha hjemmeskole en dag i uka fra neste år. Det tankene som kom opp rundt dette var at vi syntes det var veldig avslappende og nesten befriende å kunne ha en dag der de kunne sove litt ekstra. Beklager, det var min neste punkt. Der de kunne ha mer kontroll og være hjemme, samtidig som de da kunne ha mer alternative oppgaver på nettet. Noe annet som hører litt til det var at elevene i Tine, særlig på min skole, vi har bare baktanke for det jeg kommer til å si nå. Vi har ca. 180 elever i hvert trinn på Hauger ungdomsskole. Så for å kunne håndtere starten av dagen når alle elevene kommer, har vi splittet opp slik at 8. starter til vanlig tid, og 1/4 senere kommer 9. og så 10. etter det senere. Og på grunn av dette da, har jeg funnet ut at elevene i 10. trinn er villige til å starte 30 minutter senere, men også slutte 30 minutter senere en dag. Og dette var for da kunne de sove mer og på en måte få mer tid til å gjøre seg klar. Takk. Det er interessant at du sier noe om inndelingen av skoledagen. Jeg kan da det siste først, jeg har lyst til å kommentere det selv, og det er at
forslag om at man skal begynne senere på skolen, det var også et forslag som man ønsket å gjennomføre, blant annet i Viken fylkeskommune, eller det som heter Akershus fylkeskommune, blant annet på Asker videregående skole. Der protesterte elevene og sa at det ønsket de ikke. Men det du sier er at dine elever gjerne ville gjort det, for å si at det holdt på litt lenger. Ja, men bare, det var litt begrenset. De ønsket bare en dag. Nettopp. Samtidig var dette litt delt, men i overkant mye flere var for. Og du nevner dette med hjemmeskole en dag per uke. Og først så sier du at det er avslappende, og da kan jo jeg som en litt gammel gubbe tenke at åja, det her er det bare ungdommen som skal sove lenge om morgenen og gjøre ingenting og ha fire dagers uke. Jeg har lyst til å spørre Hanna og Jesse, hvis man innfører en hjemmeskoledag i uka, vil det bli fire dagers skoleuke og en fridag? Jeg tror, eller det jeg har merket da, i hvert fall etter at vi kom tilbake fra hjemmeskole, da er jo frem til denne uken vi har hatt cirka annenhver dag hjemme og annenhver dag på skolen. Og når jeg først kom tilbake, så merket jeg at det var faktisk veldig deilig å ha noen dager hjemme. Fordi selv om jeg gjorde like mye skole hjemme som på skolen, men på grunn av slapp reisevei, slapp masse sånne buffer imellom, da, så da fikk man mer tid til å sove selv om skoledagen var like lang, så jeg fikk like mye ut av det, og jeg tror man kunne gjort det i fremtiden også. Og da kan jeg jo si at vi voksne har jo opplevd akkurat det samme, og jeg har akkurat den samme erfaring som deg, at det er fint å gå på jobben, men man får egentlig brukt større del av arbeidstiden hjemme på arbeid. Det har også vært en drøfting blant voksne om man nå bør innføre litt hjemmekontor, og kanskje skal det være åpning for hjemmeskole blant elever også. Jeg vet ikke hva du, Jesse, om hvis jeg spør deg også, hva fra de tre månedene vi har bak oss bør absolutt videreføres, eller kan man tenke på å videreføre inn i skolen utover dette med en dags hjemmeskole eller noe lignende? Altså, videregående elever har jo veldig mye sånn selvstendig arbeid, på en måte. Altså, man snakker ofte om at måte, vi skal forberede oss til å jobbe selvstendig, og sånn som man gjør på universitetet. Så jeg tror absolutt det kan funke. For jeg har jo fredagen min fri hver uke, fordi altså, jeg har valgt programfag slik at jeg har fri på fredager. Og det funker for meg som en sånn arbeidsdag bare. Så, men det handler jo veldig mye om hvordan du selv på en måte, er, da, hvordan du strukturerer arbeidet ditt selv og sånt. Og hvis jeg griper tilbake til noe vi snakket om tidligere, som Hanna nevnte, at elever måtte hjelpe seg selv, at elever selv måtte holde orden i arbeidet sitt og hva de måtte levere, og det synes mange var utfordrende. Krever ikke det du nå foreslår at nettopp elever trenes i mye større grad til en selvstendighet? Men det tror jeg kanskje hadde vært en god ting da. Fordi hvis det da, etter det vi har sett i hjemmeskolen, at det er mange som er veldig uforberedt på en sånn hverdag da, og en sånn type struktur, så kanskje en dag i uken ville da vært en sånn sakte overgang til universitetet? Nettopp. Vi skal etter hvert altså slippe til Kristin Schultz ganske snart, men jeg har fått et spørsmål fra en av deltakerne som er ute til å ta med det samme når vi nå snakker om dette med organisering av skoledagen, og det dreier seg om timeplaner. Vi har også tenkt å, som en liten bakgrunn for dette, igjen vise to overskrifter som har stått i bladet Utdanningsnytt, som utgis av Utdanningsforbundet, som er den største lærerfagforeningen i Norge. Den ene nederste her står blant annet en som skriver, som tror den tradisjonelle timeplanen kan være historie. Og jeg får spørre Daniel først. Tror du at vi fortsatt skal holde oss med sånne timeplaner som er inndelt i 60 minutter eller 45 minutter, eller hva? Jeg tror at vi kommer til å beholde timeplanen. Utifra det jeg selv opplevde, og etter å snakke med mine elever, så virker det som at de ikke likte å ha åpne arbeidsplantimer. De skjønte ikke helt hva de skulle gjøre. De visste ikke helt om de hadde gjort nok, fordi timene var
såpass åpne, og det var oppgaven vi fikk da også. Og det var også vanskelig å få veiledning med dette. Men når vi da hadde en fast timeplan, for eksempel nå skal vi ha matte, nesten time er naturfag, det var mye mer orden i timene, samtidig som elevene følte at de fikk gjort oppgaven. Noen skoler legger fagdager, eller lengre økter, og sier at fram til lunsj har man et fag, etter lunsj har man et annet, eller på torsdager har man et fag, eller neste onsdag et annet fag. Hanna og Jesse, har du noen kommentarer til spørsmål om timeplanen og denne inndelingen av skoledagen i sånn 60 minutters ulike fag? Altså, hva blir alternativet da hvis man ikke har en sånn tradisjonell timeplan? Blir det, fordi elever liker jo selvsagt at det skal være hjemmeskolens frie dagsplan og sånt, altså at man har mye frihet og sånt, men det er altså vi opplever, man lærer mindre, vil jeg si, av å ha på en måte en sånn fri timeplan, så altså, ja. Ja, det er jeg er enig også at det er vanskeligere å konsentrere seg hvis du jobber med det samme faget hele dagen, og det blir delt i på den måten enn litt kortere perioder da, fordi selv om vi som videregående elever skal inn i studier, skal lære å konsentrere oss, jobbe selvstendig, så er det fortsatt veldig mange som sliter med å holde fokus og produktiviteten oppe i liksom 5-6 timer av gangen. Da er det mange som bare avfeier det og bestemmer seg for å gjøre det senere, hvis de ikke har noe annet å gjøre. Nettopp. Men jeg tenker at i sånne fag som for eksempel biologi eller naturfag, så kan det jo være greit å ha på en måte lengre dager, for da, det åpner opp for at du på en måte kan gjøre litt sånn bredere, litt sånn større prosjekter, da, sånn, altså forsøk og sånt, skrive labrapporten ferdig, i stedet for at du på en måte bare er begrenset til tida, liksom. Ja, sånne, mer sånne dybde prosjekter. Ja. Det er sikkert en fordel å ha faktisk så nok tid at du kan gå i dybde, fordi når du da gjør litt og så blir du kuttet av til neste time, så er det jo klart det er ofte vanskelig å komme seg inn i det eller holde den samme flyten, gjøre det på akkurat samme måte som du tenkte det forrige gang da. Det har vi jo også opplevd at i fag hvor vi skal skrive for eksempel essay eller litt sånn større oppgaver, så har det vært lettere hvis jeg har hatt en lengre periode til å gjøre det på, men de sånne vanlige skoletimer og helt normalt skolearbeid, da, som fra dag til dag, så tror jeg det vil være lettere med vanlige skoletimer. Nettopp. Vi skal komme litt tilbake til noen spørsmål fra deltakerne i dette webinaret etterpå, men jeg har lyst til å introdusere og gi ordet til Kristin, påtroppende leder i elevorganisasjonen. Nå har du hørt oss snakke en drøy halvtime, Kristin. Vi har presentert kort, veldig kort, noen undersøkelser. Du har fått noen av dem tilsendt også. Har du en kommentar til dette? Ja, jeg har ganske mye jeg har lyst til å si. Først så kan jeg bare si at for å lage et lite kunnskapsgrunnlag, elevorganisasjonen er jo en organisasjon som representerer 180 000 elever i ungdoms- og videregående skole. Men vi gjennomfører ikke undersøkelser for å få det faktagrunnlaget vi har i påstanden vår. Vi får henvendelser fra elever både på medlemsskole og ikke medlemsskole, som ønsker å informere om hvordan skolehverdagen deres er, som ønsker å spørre om rettighetene sine, og som generelt ønsker å foreslå saker vi kan løfte opp til politikerne. Så vi har ikke et statistisk grunnlag for å si det vi sier, men de problemstillingene som jeg kommer til å trekke frem i dag er ting som vi har fått så overveldende mange tilbakemeldinger på, at jeg føler at jeg med sikkerhet kan liksom beskrive den situasjonen. Så jeg tenker at jeg kan gå gjennom de tre temaene som Hanna, Jesse og Daniel har snakket litt om kronologisk, for å ha litt struktur på det, og så får dere bare si fra hvis dere har noen kommentarer underveis. Så først om praksis under hjemmeskolen, så har jo vi også opplevd at det har vært veldig varierende hvordan undervisningen har vært. Men likevel så har vi fått høre fra ganske mange at de har veldig like hendelser og situasjonsbeskrivelser. Vi har fått høre fra utrolig mange elever at de føler ikke at de har fått noe ut av hjemmeskolen sånn som den har vært. Og jeg hørte jo at Hanna har trakk frem dette spesielt om sårbare elever og hvordan de har blitt påvirket av denne situasjonen, fordi de som ikke er like selvstendige ikke nødvendigvis klarer seg like godt i denne situasjonen. Og vi vet jo at når skoler ikke klarer å gi utbytte av undervisningen sin, så klarer de heller ikke å følge sitt formål her.
i samfunnet. Vi har hørt at en gjenganger at lærere møter opp 5 minutter før timen, og så for å ha opprop eller lignende, så, så deler de ut arbeidsoppgaver som elevene skal jobbe med, og så setter de bare hele dagen og jobber med disse uten nødvendigvis og særlig mye oppfølgning og lignende. Og i det verste tilfellet så har vi jo hørt at elever ikke har sett eller hørt stemmen til lærer på flere uker av gangen. Og vi ser jo også at dette nevnt i forskningsrapportene, at lærere melder om at undervisningen som gis er mye mer fokus på selvstendig arbeid og mindre samtalefiksert enn det den har brukt og vært før, som vi ser på som et mulig problem. Vi ser jo også at arbeidsmengden til elevene har økt veldig mye. Du visste jo en forskningsrapport i stad, men en forskningsrapport fra NIFU viser jo at 60% sier at det er mer arbeid på ungdomsskolen, men 70% sier at det er mer arbeid på videregående. Og vi hører jo om elever som sier at de drukner i arbeid, som sitter langt på kveld for å bli ferdig med arbeidsoppgavene, sånn at de kan begynne på nytt neste dag, og det er jo overhodet ikke bra. Og vi ser jo at vi opplever jo å bli distansert fra opplæringen hvis vi skal sitte bare hjemme på soverommet vårt, eller i stua på hjemmekontoret og jobbe med skolearbeid uten å diskutere med andre eller uten å være i et faktisk klasserom, som overhodet ikke er bra. Og for de elevene som jobber selvstendig, så kan dette gå helt greit. Men for de elevene som sliter ekstra mye og som har behov for å ha en pedagog til stede, så kan jo dette være ødeleggende. Men vi har jo ikke kun hørt negative ting. Vi har jo sett at denne situasjonen har utfordret mange lærere til å tenke nytt om hvordan man driver med undervisning i den norske skolen. Det har vært mer kreative løsninger på arbeidsoppgaver, de har kanskje prøvd seg på praktiske lekseoppgaver eller undervisning, man har hatt lek, man har hatt spill, som er veldig fint. Og disse positive tilfellene har jo kunnet åpne opp for at dette er kanskje noe vi kan tenke større om, og tenke på i sammenheng med den skolen vi ønsker å se i fremtiden. Og dere begynte jo å diskutere dette med en mer fleksibel skole, hvor man kanskje åpnet for å ha hjemmeskole noen dager. Og jeg tror det er veldig viktig i den debatten. Dere dro jo frem dette med, blir jo dette bare en fridag for elevene? Men det jeg tror er viktig å huske er at denne situasjonen har for veldig mange elever gjort dem mer bevisst på hvordan de lærer best. Og hvis noen da lærer best av å være på liksom være hjemme og jobbe selvstendig med sine oppgaver, så burde man kanskje vurdere å åpne for dette i større grad. Altså at man ser ikke på det som fri, men man ser på det som å tillate elevene å lære sånn som de lærer best. Som jeg tror kan være veldig bra for norske skoler. Og så Jessie dro frem veldig, veldig mange gode poeng opp mot dette med motivasjon. Jeg føler ikke egentlig for å supplere noe på nøyaktig det hun snakket om, for hun fikk dekket det veldig bra. Men jeg har litt lyst til å drøfte dette rundt eksamen, og at eksamen har blitt avlyst. For da denne våren plutselig ble snudd på hodet, så konkluderte jo regjeringen med at det beste var å avlyse eksamenene. Og det synes jo vi var kjempebra, for da kunne vi få tid til å ha flere fagsamtaler, man kan få tilpasset opplæring, man kan få mer tid til å faktisk komme seg gjennom fagstoff og kompetansemålene, som vi absolutt så et behov for når elever følte at de mistet ganske mye faglig utbytte gjennom hjemmeperioden. Og man skulle jo tro at dette var utelukkende positivt, men når vi har fått sett litt reaksjonene til noen skole på dette, så har det egentlig blitt oppfattet litt som et slag i trynet for min del. Fordi denne våren så har vi hørt eksempler på skole som har foreslått å permittere elever tidlig i juni, fordi at eksamen har vært avlyst, som først og fremst er veldig uheldig, samtidig som det er i strid med opplæringsloven. Så vi har jo sett at de har gått tilbake på det i ettertid, men dette sender jo egentlig et ganske skummelt signal om hvordan holdningen man har rundt eksamen i den norske skolen, og hva formålet med skolen skal være. For jeg tror at det er overraskende så mange som tenker at eksamen er formålet med skolen. Vi elever er jo nærmest programmert til å tenke at eksamen er klimaks i opplæringen vår. Og dagens skole blir dermed egentlig bare en sammenhengende forberedelse til eksamen. Og når eksamensklimakset da er oppnådd, så bare glemmer man alt, for det var ikke meningen at den kompetansen og det man hadde lært skulle vare lenger enn til den overfylte gymsalen uansett. Så det er nesten som om man lærer ikke for livet, som er det man skulle tro formålet med skolen var, men man lærer for eksamen. Og vi har jo et veldig fokus på at man skal vurderes for å lære av det. Det skal brukes som et middel i læringen. Men det blir et litt større fokus på at man egentlig bare lærer for å kunne vurderes. Og da skaper vi jo en pugge- og glemmeskole, hvor det er mer fokus på den tallkarakteren man ender opp med, heller enn det, den kompetansen man ender opp med. Som er veldig demotiverende for mange elever å føle på, fordi det er den karakteren vi ser på, og ikke
tanken på hvordan dette kan hjelpe dem videre i livet. Det er jo mange som, for eksempel når vi har 2P-matte, så spør man jo læreren i det uendelige versen, ja, men hva skal jeg bruke dette til i livet mitt? Og det er jo et sykt godt spørsmål. Hva skal man bruke den kompetansen man har til? Og det er noe jeg tror utrolig mange elever føler på, som vi i år kanskje har fått et ekstra fått belyst da. Man har fått sett hvor stort dette problemet egentlig er. Så jeg tror det er viktig at nå når korona blir ferdig, at vi faktisk tar et skritt tilbake og setter oss ned for å se på hva formålet med skolen og med den undervisningen vi skal ha faktisk skal være. Kanskje spesielt i lys med fagfornyelsen som nå blir implementert fra høsten av. Og så, hva tror vi kommer til å skje i den vanlige skolen etter dette? Og for min del så må vi forandre noe. Altså, vi har jo lært nå at den nedprioriteringen av digitaliseringen i skolen som vi har sett de siste årene, har egentlig visst har vært ødeleggende for skolen i denne perioden. Det føles nesten ut som at vi har blitt dratt tilbake på den skolebenken som foreldrene våre satt på, og at ingenting har endret seg. Vi har sett at det har vært manglende teknisk kompetanse hos lærere, og vi har sett hvordan dette påvirker kvaliteten på undervisningen. Og det, forskningsrapportene viser jo også at det er 90% av lærere som sier at de føler at deres digitale og tekniske kompetanse har gått opp i løpet av koronaperioden. Og da kan man jo bare tenke på hvor dårlig den tekniske kompetansen har vært fra før. Hvis det at de lærer seg å logge seg på Zoom og bruke en læremiddel-app for å gjennomføre undervisning er å heve deres digitale kompetanse. Og så ser vi også at det er mangel på digitale læremidler som man kan bruke som en ressurs i undervisningen. Og vi har lært hvordan konsekvensen av disse manglene er at man får demotiverte elever som distanseres fra undervisningen, som i ytterste konsekvens kanskje kan bli frafallsfelle for noen. Så hvis jeg skulle skissere litt hvordan liksom korona hadde sett ut hvis ting hadde vært sånn som vi ville da fra tidligere, så hadde jo lærerne visst hvordan de skulle ikke bare bruke, men også utnytte de digitale læremidlene og hjelpemidlene vi har til det beste. Vi hadde hatt mer enn kun NDLA tilgjengelig, som egentlig bare er en lærebok og et oppslagsverk på nett. Og vi ser jo også at undersøkelsene viser jo at 57% av lærere mellom at de bruker NDLA mer i denne perioden. Greit nok, vi har Zoom, vi har It's Learning og vi har Meets, men det er jo ikke det vi trenger for å digitalisere skoler. Jeg tror det er mange som har hatt både media, men også kanskje de på skolen har hatt et tankesett om at ja, men nå som vi kommer inn i korona, så har vi begynt å bruke Word og PowerPoint og Zoom, og da har vi liksom revolusjonert den digitale skolen. Men det er ikke det som er helt tilfellet. Jeg tror at vi trenger gode digitale læremidler som faktisk kan være en ressurs i opplæringen før vi kan si at vi har digitalisert opplæringen. Som vi har jo som sagt NDLA, men det er jo bare i strøm på bok. Det er jo bare et oppslagsverk. Vi trenger faktiske ressurser. Vi trenger quizzer, oppgaver, undervisningsopplegg som både kan brukes av klasser, men også til personlig bruk. Så før vi får dette, så tror jeg ikke vi kan si at dagens læremidler er bra nok. Og jeg tror dette har vist oss at vi trenger en faktisk digital helomvending av skolen. Så det viktige nå fremover er at vi faktisk bruker de erfaringene vi har fått til å gjøre en endring. Vi har jo merket hvordan vi nå nærmest har fått gula ut alt som er galt med skolen. Og da må vi ikke la det gå til spillet. Vi må faktisk bruke det sånn at vi kan finne ut hvordan vi kan skape den beste fremtidige skolen for Norges elever. Så jeg tror det var alt jeg hadde. Det var jo en innholdsrik kommentar. Jeg skal ikke si god diskusjon om dette, men jeg har lyst til å kommentere en ting når du nevner at det er en nedprioritering digitalt, så jeg tror jeg skjønner hva du mener, men samtidig så er jeg litt usikker på om man faktisk skal snakke om det, i og med at det finnes mange kommuner og fylkeskommuner som har absolutt satset digitalt. Det kan man jo finne tall for. Men jeg oppfatter at poenget ditt er at det digitale er mer enn å bruke Word, PowerPoint, Teams og Zoom og sånne ting. At det ligger en anvendelse her som nok veldig mange ikke helt har funnet ut av. Det er jo sånn sett et pedagogisk og et didaktisk problem, eller en utfordring. Vi har 10 minutter igjen av dette webinaret, og jeg har lyst til å gi ordet til Frida Thuen, som har styrt litt med spørsmål og svar og slike ting. Og kanskje det kommer noen flere spørsmål som vi skal stille til våre panelister. Frida, vær så god.
Jo, takk. Det siste vi fikk inn nå at det ikke et spørsmål, men mer en hyllest til elevorganisasjonen, som at det var et herlig innspill, og at han digger det, og at det å øke digital kompetanse er veldig viktig, og at han ser fram til dette utviklingsarbeidet. Så du traff en nerve der hos, hos de som ser på. Noen av spørsmålene som har kommet inn, var jeg litt uklar, det må jeg bare beklage, gikk litt mer på en diskusjon som var tidligere, som jeg gikk på litt mer spesifikke utsagn, så jeg tror de blir litt vanskelig å ta opp igjen nå. Så det er fortsatt mulig å stille spørsmål som er litt mer åpne hvis noen har det, men jeg kan gjerne stille et spørsmål, for nå har jeg sittet og hørt på, sånn som alle de andre som har hørt på. Og det jeg har lyst til å høre fra dere elever er, hvis dere kunne gå tilbake igjen i midten av mars, med all den kunnskapen dere har nå, alle erfaringene dere har nå, hva vil dere sagt til deres lærere, sånn at de hadde vært bedre rustet for den digitale hjemmeskolen? Er det noen som har lyst til å starte? Det er litt stort og filosofisk her, men Hanna, har du kanskje en, et forslag? Eller Daniel, var du parat? Jeg kan gå først. Da begynner du, Daniel. Hvis jeg skal være helt ærlig, lærerne jeg har hatt har håndtert det her veldig bra. Det er nesten alle i basen min enige. Det, samtidig så har det vært veldig mye tull i enkelte fag som musikk og kunst og håndverk. Og jeg tror om jeg skulle ha endret på noe, så har jeg kanskje fortelle dem litt mer hvordan det her fungerer. Fordi i motsetning til matte eller de andre grunnleggende fag, da matte, norsk, naturfag, samfunnsfag, så ville vi ikke ha noe oppmøte i musikk eller kunst og håndverk. Vi ville få en melding og læreren ville være tilgjengelig, men ofte ville ta tid for å få hjelp, og hjelpen ville få, vil ikke alltid kunne hjelpe deg. Kan jeg si noe? Ja, veldig gjerne. Ja, jeg tror jeg ville sagt at læreren må huske på å ikke tenke at dette skal være den samme skolen som vi har hatt før, bare bak en skjerm. Jeg tror det er veldig mange som har hatt en tendens til å bare flytte det gamle klasseromsundervisningen over til en digital plattform som overhodet ikke er bærekraftig for undervisningen i det hele tatt. Altså tavleundervisning over nett er utrolig mye mer demotiverende enn det tavleundervisning i et klasserom er. Og det sier litt med tanke på hvor gørkjedelig tavleundervisning egentlig er fra før av. Så jeg tror det er kjempeviktig at man faktisk forteller dem at de må tenke kreativt og i dialog med elevene finne ut hvordan de lærer best. For det var jo en ny situasjon for alle. Men jeg tror mange lærere, som jeg skylder ikke på noen, men jeg tror mange lærere hadde en tendens til å ty til sine egne lærernettverk for å finne ut hvordan de kunne løse det, heller enn å faktisk gå til elevene for å finne ut hvordan de sammen kunne bygge den beste undervisningen for alle. Hadde vi startet med det tidligere, så tror jeg nok vi hadde endt opp med et mye mer positivt utfall enn det vi har sett i dag. Jeg kan godt si litt om det også, fordi jeg og klassekameraten min har hatt mange erfaring hvor vi har fått akkurat like mye tid, akkurat samme vurderingskriterier og samme oppgaver som om vi hadde vært på skolen, som allerede har blitt laget fra før av, og som var bestemt på forhånd, som ikke ble endret til hjemmeskolen. Og selv om vi kom med klager, selv om vi kommenterte på at vi trengte mer tid, eller vi trengte at oppgavene skulle bli tilpasset slik at vi klarte å jobbe hjemme, så var det mange lærere som ikke var veldig åpne for en sånn stor endring da, fordi kanskje følte at det var vanskelig å gå bort fra den læreplanen eller måten de hadde satt opp fra før av. Så da var det ikke så veldig mye åpenhet for å få endret eller tilpasset undervisningen. Jessie, jeg tenkte du kunne svare, men vi har fått et oppfølgingsspørsmål som er det en opplevelse at lærere har blitt mer kreative i forhold til undervisningen, eller har det vært mye av det samme bare digitalt? Å
Altså, det har vært mye av det samme digitalt, men altså, jeg skulle ønske at det hadde vært mer kreativ oppgave, men så tenker jeg liksom, fra en lærers perspektiv, hvor kreativt kan man gjøre en, altså, på en måte, oppgave? Det er enklere å gjøre oppgavene kreative når du har på en måte, første- og andreklassinger og sånt på grunnskolen, men når du har tredje klasse videregående, så er det på en måte, hva skal man gjøre da? Fargelegge paragrafen i rettslæreboka, liksom. Det er... Ja. Bjørn, ja. Hvis jeg kan få ha en liten kommentar til dette, så er det også en av de fordelene som jeg ikke viste i sted, og det gjelder en undersøkelse som er gjennomført av to forskere, en på NTNU og en på Universitetet i England, som du ser nederst her, som har spurt foreldre og elever i en norsk kommune. Tysvær kommune ligger ved Boknafjorden i nærheten av Haugesund. Og et av spørsmålene, eller noen to påstandene som elevene skulle svare på, det ene er elevene synes at oppgavene er kjekkere og mer spennende. Og der ser vi at 74% er helt eller delvis enige. Mens det andre spørsmålet er, lærerne har laget flere kreative oppgaver, og der er 72% helt eller delvis enige. Men vi skal merke oss at dette er elever fra første til tiende trinn. Dette er grunnskoleelever. Og det kan være at det er en forskjell her i forhold til kreativiteten og hvor nyskapende lærerne har vært. At det har vært en forskjell på kanskje særlig barnetrinnet og videregående. Ja, nå tror jeg vi skal rekke et spørsmål til. Da spør Terje, hva var den beste timen? Og da tenker han kanskje litt faglig orientert, ser jeg for meg. Så da kan jeg kanskje dele hvilke fag som, kanskje da hvis jeg oversetter spørsmålet litt, hvilke fag lot seg best gjøre digitalt i hjemmeskolen? Ja, altså jeg synes at de fagene som var vi var vant til å jobbe med litt sånn lengre oppgaver fra før av. Jeg går på kunst, design og arkitektur, og da er vi vant til å ha sånne lengre oppgaver hvor vi jobber selvstendig da, og får eller innspill fra lærere og sånn. Og det var i de fagene hvor vi var vant til større, lengre dybdeoppgaver, som det var litt lettere å videreføre til hjemmeskolen, mens fagene som det trengte mye oppfølging og veldig nær veldig stram struktur, da, de var vanskeligere. Noen flere som har innspill på det? Altså, jeg har ikke så veldig mye på hvilke fag som liksom passer til å ha digital skole på, men altså, det ikke passer på er vel gym. Jeg opplevde en gymtime, så var det liksom gå ut og gjør et eller annet og bevis det, liksom. Så da hadde jeg tatt meg gymtøyet mitt, så tatt et bilde, og så hadde jeg egentlig bare ligget i sofaen resten av dagen, liksom. Det var, så det funket ikke. Nei, det gjør det jo ikke da. Daniel, har du et fag du har lyst til å trekke frem? Jeg vil si at engelsk og parallell gikk veldig bra. Da læreren vår fikk til ganske enkelt både powerpointer og oppgaver der vi brukte nettet og andre plattformer på nett til å løse dem. Ja. Jeg har lyst til å ta et siste spørsmål til deg, Kristin, før jeg gir ordet til Bjørn som skal avrunde. Ja. Du snakker om at nå må det skje en endring. Så da, hva tror du og elevorganisasjonen er liksom det første steget i den endringen? Altså det første steget, ok, det er to første steg som er ganske naturlige i lag. Men det første steget er jo at man anerkjenner problemet. Fordi det er jo allerede et problem at mange tenker, ja, men dette var jo bare på grunn av korona. Det er jo ikke et problem i den faktiske hverdagen. Men det er jo nettopp det det er. Vi må anerkjenne problemet. Og så må, så teit som det høres ut, så må det bevilges midler til å faktisk digitalisere skolen. Vi må få pengene til å ruste opp utstyrsparkene, vi må få pengene til å lage nye og gode digitale læremidler som kan oppdateres og som kan tilgjengeliggjøres for skolen. Og så må regjeringen legge fokus på det. Jeg tror det er det første steget, absolutt. Takk.
Bjørn, da gir jeg det siste minuttet til det. Tusen takk skal du ha, og tusen takk for både spørsmål og kommentarer. Kristin avslutter med å si at skolen må forandres, og at kanskje dette har vært en vekker i så måte. Det er meget mulig å være til det, Kristin, det tror jeg nok absolutt. Jeg tror nok at i stor grad også det dere snakker om er pedagogiske og didaktiske spørsmål, mer enn digitale og tekniske spørsmål. Hanna hadde en god kommentar her når hun sa at hva slags type fag som passet i hjemmeskolen, det varierte fra fag til fag. De som hadde langsiktige, litt store linjer, de kunne fungere. Og det er i så fall et spørsmål som er av pedagogisk og didaktisk art, mer enn av teknisk art. Men vi skal avslutte her. Det jeg skal minne dere om først er at vi tar nå sommerferie, som nok mange andre også gjør. Men allerede 10. august er vi tilbake med vårt første webinar etter sommerferien, akkurat når lærere er i ferd med å krype ut av sommerferien og tilbake og forberede neste skoleår. 10. august skal vi snakke om det digitale planleggingsverktøyet som UDIR har laget. Og det kommer vi til å snakke om muligens også to webinarer. Så 10. august er vi i gang igjen. Utover det så skal jeg si tusen takk til Hanna Velsin, Jesse Kong, Daniel Duestad og Kristin Schultz. Og ønske dere alle takk for nå og en god sommer når den kommer. Takk for oss.